tilbake til en ny video. Nå må jeg ærlig innrømme og si at jeg er ganske flink til å legge ut videoer nå. Men det er fordi at I love it. Så i dag så tenkte jeg å ha en så etterspurt video. Altså, den har vært så etterspurt at... det er ikke mulig. Og det er født i feil kropp-videoen. Ja. I hvert fall hvor jeg forteller dere om... jeg skulle egentlig fortelle dere om hvordan det er å være født i feil kropp, min historie, bla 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 bla. Men jeg tenkte heller, jeg svarer på spørsmål. Og by the way, jeg bruker ikke noe hudsmink i dag. Så jeg har blitt ganske brun. Ja, ja. Så jeg la i hvert fall ut en Snapchat. Og om noen har sett den, det er ni som har sett den, da håper vi at 10 stykker, da håper vi snart at det kommer inn noen spørsmål her. Hvordan merket du at du var født i feil kropp? Oi. Jeg merket det først og fremst, eller altså hvordan jeg merket det, det var vel mer at jeg bare likte jenteting, Barbie, dokker, everything like that. Men etter jeg så en dokumentar som var om amerikanske gutter og jenter som var født i feil kropp, så bare forstod jeg, ok, det går faktisk an. Så kjør på! Og siden det har jeg bare kjørt på. Får du pupper? Mensen? Eller får du pupper eller mensen? Jeg får ikke mensen, så lucky me. Pupper, da bruker jeg brystproteser. Ja. Det er sånn pupper, ja. Men så fort jeg begynner på hormoner, som jeg begynner med når jeg er 16, da får jeg litt mer sånn dameformer og litt pupper, kanskje litt større rumpe forhåpentligvis. Så det gleder jeg meg til. Har du vært sammen med en gutt før? Jeg har vært sammen med en gutt før. Jeg har vært sammen med sånn 7 gutter før eller noe. Men de fleste var på sånn barneskolen i sånn 7. klasse. Har du noen venner som også er født i feil kropp? Jeg har fått meg venner, altså jeg har fått meg venner som er født i feil kropp. Som virkelig er dritkule. Hva er det beste med å være jente etter du bytta kropp? Bytta kjønn, ja. Etter jeg bytta kjønn, så var det beste... Jeg vet ikke. Altså, det er vel egentlig bare at... Jeg har blitt mer sikrere på meg selv, helt klart. Jeg har lært mer. Jeg har fått mange, mange, mange nye venner som virkelig er on top. Og for meg liksom sånn generelt da, så er det jo bare at jeg har blitt mye gladere, jeg har blitt mye mer selvsikker, jeg vet ikke helt. Altså jeg har jo alltid vært, jeg har alltid følt meg som en jente. Men, ja. Var det flaut å fortelle verden at du var født i feil kropp? Jeg synes det ikke var noe flaut i det hele tatt. Jeg gledet meg til at alle fikk høre min historie, og kanskje fikk noe hjelp fra det, og... Ja, jeg gleder meg egentlig bare veldig til å vise at... Det går bra, selv om du er født i feil kropp, på en måte. Selv om det ikke ga så mye mening, jeg sa akkurat nå. Men du forstår. Håper jeg. Var du gutt? Var du gutt først? Ja. Jeg var gutt først, og bare sånn, ja, jeg var gutt først. Men nå er jeg jente. 110%. Hvordan er det å egentlig være en gutt? Det har jeg faktisk ingen anelse om, for jeg er ikke egentlig en gutt. Jeg er egentlig en jente, og jeg har egentlig vært en jente hele livet. Det er litt mer sånn man kanskje burde si det. Fordi jeg ble født gutt. Men siden jeg så den dokumentaren, og før det, men da visste jeg ikke at det gikk helt an og bare bytte skjønn hva. Så siden det så har jeg alltid vært en jente. Bare hatt en annen kropp. Så... Ja, men selvfølgelig, du velger selv hva du vil si om du tror at jeg egentlig er en gutt. Vær så god! Men jeg er egentlig ikke det. Det kommer helt an på hvordan personer selv ser på det. Ja. Ja.
Men jeg selv mener at jeg er ikke egentlig en gutt. Jeg er egentlig en jente. Så. Hvordan følte du det når du fant ut at du ville være jente? Jeg følte meg helt ærlig letta. Men samtidig så var jeg så ung at jeg ikke tenkte noe over at jeg var gutt. Så det var bare at jeg bytta navn og begynte å bli kalt hun i stedet for han. Fordi jeg hadde egentlig alltid vært en jente. Eller jeg har egentlig alltid vært en jente. Så. Yes. Hvilke behandlinger har du gått gjennom for å bli fra jente til gutt? Jeg har ikke gått gjennom noen liksom sånne spesielle behandlinger. Men jeg drar til en sånn psykolog, på en måte. Jeg vet ikke. Som er på Rikshospitalet for de som er født feil kropp, og som man kan snakke med. Høre litt hvordan fremtiden skal gå. Litt sånn, ja. Og så har jeg begynt å, nå for noen måneder siden, jeg tror det var i august. Nei. Hva har jeg gjort? August? Ja, jeg husker ikke. Det var i hvert fall en god stund siden. Så begynte jeg å ta sånn pubertetsutsettende sprøyter. Som vil si at guttepuberteten stopper opp, og jeg slipper å komme i stemmeskifte, få bart, skjegg, adamsepple. Få liksom den mannlige, guttete puberteten da, hvis dere skjønner. Ok, så dette er et spørsmål som jeg får veldig mye av. Det er sånn, så når jeg svarer på dette, så kommer halve kommentarfeltet mitt til å være dumt. Det er ikke kutt engang, liksom. Hvordan er det å være fett i feil kropp i forhold til garderober og sånn? Og det er da dusjegarderober, gym, svømmehallen, selv om jeg ikke er så veldig mye svømmehallen, men ja. Jeg har en egen garderobe, som det er dusje og alt sånt der, så luksus for meg. Ja. Så enkelt var det. Var det en vanskelig overgang? Som sagt så var jeg så ung, og jeg bare hadde egentlig alltid følt meg som en jente, så nei, for meg så var det liksom, det største var godtar folkeregistret navnet mitt. Det var liksom det eneste. Så, var ikke noe big deal. Har du tenkt å operere når du blir gammel nok? Ja. Ja, jeg skal operere som fy. Nei, det hørtes litt feil ut. Jeg skal ikke operere liksom sånn, fy, jeg skal bare gjøre det jeg må for å bli en fullstendig kvinne. Når fant du ut at du ville bli jente? Når det var, er jeg litt usikker på, jeg tror det var sånn i 2000 og... Jeg aner ikke, jeg husker helt ærlig ikke. Jeg tror det var sånn i 3. eller 4. klasse, da jeg sa det til klassen. Og så etter det så ble jeg bare, da lærte folk å bare, ok, Emma, hun, Emma, hun, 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 Emma, Emma, hun, hun. Og så, ja. Og, by the way, klassen min tok det ikke som en sjokk. Så det hadde vært mye ut som da. Hvordan er det å være fett i feil kropp? Jeg synes å være fett i feil kropp er helt greit. Jeg selv har ikke noen problemer i det. Jeg selv har ikke noen problemer med å være det. Jeg synes det er greit for meg. Jeg takler det på en bra måte. Det er den jeg er. Altså, hva får jeg gjort med det? Jeg får ikke gjort en dritt med det før jeg kan operere og kan gjøre ting. Så derfor gjør jeg det beste ut av det. Og det er det jeg også mener er viktig. Gjør det beste ut av ting. Hvordan tar vennene dine at du er født i feil kropp? Vennene mine tar det. Ja, jeg vet egentlig ikke helt hvordan de tar det. Jeg snakker aldri med dem om det. Altså, det har skjedd en gang at jeg snakket med to av vennene mine om det. Men om jeg vil snakke om det, så snakker jeg om det. De er åpne for å liksom, for å snakke om det da. Så jeg har venner jeg kan snakke med, selvfølgelig. Men det er bare at jeg ikke føler for at jeg skal snakke om det, for jeg synes det er helt greit som jeg er nå, og ja. Men det var ikke helt spørsmålet, så ja. Hvordan vennene mine tar det? De tar det
tøft og greit. Bruker du bikini på sommeren? Jeg bruker bikini på sommeren. Ja. Yes, I do. Tusen takk for at du så på videoen. Så må du gjerne like, kommentere og abonnere. Ha det!